Hvor er vi nå? Nå er vi på Nordland, Strongman-lokalet på Nordland. Og du har vært med på en sånn Strongman-konkurranse. Kan du fortelle litt om hva det var og hvordan det gikk? Nei, det var jo NM i Kristiansand her i sommer. Jeg var litt spontan med å hive meg på. Jeg hadde ikke trent så mye før konkurransen. Det var vel 1,5 måneders forberedelse eller noe sånt, tenker jeg. Men tok det mest mulig som erfaring, egentlig. Så, ja. Hvor lenge har du holdt på med dette? Holdt på med en, nå har jeg vel holdt på, skal vi se, 4 måneder. Er det vel nå, tenker jeg. Så det er helt nytt for deg? Ja, det er veldig nytt. Det er det. Og hvor lenge har du trent her inne? Her? Ja, altså hvor lenge, eller hvor lenge har det egentlig eksistert her? For at du har trent i 4 måneder, så har du sikkert vært her da. Det jeg ikke sikker på, men det er sikkert holdt på et par år her, tror jeg. Det har det nok. Det har det. Så dette strongman-miljøet er litt sånn, det er sånn voksne. Er det mange som er her? Ja, vi er vel, jeg vet ikke, vi er vel mellom 10 og 20 stykker, tror jeg, her. Ja, det. I alle slags mulige aldre. Hva er de yngste? Hvor gamle er de? De yngste er vel nede i, 20-21, tror jeg, de yngste. Mm. Og du er hvor gammel da? 28, så jeg er en av de eldste. Og du har noen konkurranser foran deg nå? Ja, jeg har det NM i enkeltøvelse nå i desember. Det gleder jeg meg veldig til. Og så er det en konkurranse i Danmark, Target Fitness. Den gleder jeg meg også veldig til, men mest til NM. Det gjør jeg. Og hvilken plass var det du kom på Sørland, i Kristiansand nå, i, når var det? Sommer? Ja, jeg kom på 8. plass. Og hvordan tror du, altså har du, hva har du jobbet med nå? Hva har du jobbet med da? Jeg jobber veldig mye med styrken, veldig mye med rutine. Jeg merker at jeg er litt dårlig rutinert. Det som var problemet på NM som just var nå, det var det at jeg brukte veldig mye energi på 2 øvelser som jeg tror egentlig ikke jeg burde meldt meg på i det hele tatt, for det var jo selvfølgelig den siste øvelsen jeg gjorde det best på, så da er det veldig viktig for meg å notere meg ting som jeg må jobbe med, som rutine og sånne ting. Så utenom det så går det veldig, trener jeg veldig mye styrke og mye teknikk, siden jeg er veldig ny i dette her. Så det er sånne ting jeg må jobbe med. Hva mener du med rutine? Ja, altså rutine for eksempel, det er jo alltid noen øvelser du er bedre enn andre, eller sånn, det er alltid noen øvelser som du liker bedre enn andre, og da er det for eksempel hvis du har NM i enkeltøvelse, hvor det for eksempel er 3 øvelser, og du har den siste øvelsen som du for eksempel vet at du er veldig god i, men de 2 andre øvelsene er du sånn helt ok, da er det liksom kanskje greit å spare energien til den siste øvelsen og bare droppe de 2 andre øvelsene, for de får du jo godt gjennom på et annet NM uansett. Sånn må det. Mm. Hva er motivasjonen din? Hva er det du vil ha ut av dette? Nei, det er jo å komme på pallen en gang, og så kanskje få en sponsor og sånne ting, og kanskje komme enda høyere opp på nivå. Jeg vet ikke, jeg må bare se hva jeg er god for egentlig. Det vil tida vise. Og du synes det er morsomt, så det er det som kanskje driver deg da? Ja, det er hobbyen min. Det er livet mitt å trene. Det er det viktigste for meg. Det er trening. Det er det. Så du har holdt på med dette i 4 måneder, men du har vel alltid trent da? Ja, jeg begynte vel å trene første gang når jeg var 17, tenker jeg, men da var det veldig mye på og av. Det er vel siden jeg var 25 at jeg hadde dratt på veldig seriøst da, egentlig. Så ja, jeg prøver å holde det sånn fremover nå i hvert fall. Herregud! Vi legger på! Nei! Kom igjen! Rett opp, kom igjen! Ja, kom igjen! Bra! Det skal ikke du gjøre. Nei. Du kom også på 8. plass i NM som var i sommer i Kristiansand. Stemmer det. Og han stilte jo i
Hva var det? Minus 90. Minus 90, og du i? Jeg den tjukke klassen. Tjukke klassen, ja. Og det minus 105. Minus 105. Ja. Hvordan opplevde du NM? Hva slags erfaringer har du fått? Veldig god erfaring at jeg skal trene mer teknikk og mer målrettet mot de øvelsene som Til NM i år så begynte jeg å trene, på øvelsene og trene igjen i juli. Jeg hadde helt pause fra november til rundt om juni-juli i år. Så da, jeg bestemte meg egentlig i juli at jeg skulle begynne å trene igjen. Og da hadde jeg mål å klare finalen, eller køttene, og det gjorde jeg. Så du har holdt på, du har hatt en pause. Ja. Så, men hvor lenge har du da holdt på til sammen? Nesten to år. Og inkludert pauser. Inkludert pausen? Ja. Hva slags mål har du, og hva slags motivasjon, hva er motivasjonen din? Jeg skal jobbe videre, jobbe hardere med det jeg holder på med, og prøve å bli blant topp 5 neste år. Så er det jo en dansk konkurranse nå 14. desember i København. Der er planen om å prøve å gjøre så godt jeg kan. Hvordan merker man at man har blitt bedre nå? Er det fordi man løfter lett? Altså, ja, hvordan merker du at man forbedrer seg? Når ting går lettere, når teknikken begynner å sitte. Jeg har veldig dårlig teknikk i mye, så det er uten tvil det jeg må øve på. Har du merket noen forbedringer allerede etter NM? Ja, det har jeg. Er det noen spesielle øvelser da? Militærpressen blant annet, knebøyen, masse sånn. Sånne små finpussninger som jeg gjør. Nå er vi jo på Sørlandet og ja, Nådeland. Ja. Hvordan er det å trene her? Hvordan er miljøet? Hvordan vil du beskrive det? Miljøet er veldig bra. Det er mye latter og mye pissprat der nede. Og alltid bare gøy å komme ned der. Jeg kjører jo totalt 12 mil hver dag for å trene. Hvor er det du egentlig holder til på Evje. Det er langt. Ja, det er rett rundt 6 mil hver vei. Jeg kjører ned daglig for å trene. Daglig, ja. Ja. Så det betyr så mye. Ja. Men du har jo to barn. Ja. Akkurat nå har du en uke gammel baby hjemme. Stemmer det. Hvordan kombinerer du familielivet med en så intens sport da? Jeg prøver å trene tidlig nå, sånn at jeg kan være hjemme på kveldene. Før den siste datteren min kom nå, så trente jeg sent. Men nå prøver jeg å få det unnagjort så tidlig som mulig på dagen. Så har jeg vært litt inne på tanken om å leie meg en garasje der oppe og ta med, og så får jeg skaffe meg utstyr selv. Og så bare begynne å trene der oppe. Så da får dere strongman-team på Evje også, da? Skal du ikke se bort ifra.